Kjære KrF-ere, jeg tror vi skal si at 2017 det ble et krevende år. Jeg har lyst til å si en stor takk for innsatsen som dere alle har gjort for KrF. Og på Stortinget så har det vært en høst som har gitt oss viktige politiske gjennomslag. Vi har fått på plass en lærernorm som sikrer ikke minst hjelp til de elevene som trenger det mest. For egen del så er jeg kanskje aller mest stolt over det vi har fått til på pleiepenger. Det er en ordning som treffer noen sårbare familier som plutselig får livet forandret. Og jeg tror de familiene ser veldig tydelig at uten KrFs store innsats så hadde situasjonen vært en helt annen. Så som et sentrumsparti, som et kristendemokratisk sentrumsparti, så får vi til gode politiske gjennomslag. Og det gir inspirasjon til et 2018 som blir spennende. Jeg vil si takk for innsatsen. Nå er det tid for å nyte jula og julehøytida. Jeg ønsker dere alle en velsignet julehøytid.